Det var mange som ville høre historien fra AUF-eren fra Skien i dag. Mannen ble selv skutt, men har det etter forholdene bedre nå. Det er klart at det gjør vondt å bli skutt på, men det gjør mer vondt å miste sine venner. Han var på vei opp til kiosken da han først hørte noen skudd, etterfulgt av flere. De la da på sprang og kastet seg ut i sjøen. Løp ut i vannet. Jeg rakk ikke til å ha meg klærne, for jeg løp bakerst. Så jeg kastet meg selv uti med klær på. Og begynte å svømme, men etter 100-150 meter skjønte jeg at det her ble for tungt med svære støvler, bukser. Så jeg svømte tilbake igjen. Og mens jeg svømte tilbake, ser jeg at han kommer ut av skogen og opp på klippa som er rett ved siden av der hvor vi svømte fra. Og da står han og roper ut at alle skal dø. Det er deres tur til å dø i dag. Og mens han skyter på de som svømmer utover. Og man kunne selv se de gangene han traff. For da var det en rød sprut som sto opp på vannet, ikke hvit, etter kulene. Det var helt forferdelig å se på de gangene han traff, og de menneskene som gikk under bare der. Men han så meg når jeg kom inn mot land. Da var jeg utmattet, jeg hadde halvfulle lunger med vann. Og det eneste jeg klarte å rope var nei, ikke skytt. For da sto han og sikta på meg. Han sto og så på meg, sikta på meg. Og det gjorde han lenge. Han vurderte det. Om han skulle skyte meg. Og jeg vet ikke om det var fordi jeg ba han om å ikke gjøre det. Eller om det var fordi at han ikke ville drepe enkeltpersoner. Han var mer ute etter grupper. Han ville se resultat. Kanskje han ikke ville bruke tid på meg. Jeg vet ikke. Vanskelig å si. Det var også en episode hvor en 11 år gammel gutt kom og fortalte at pappaen hans får dø. Gikk så videre, og det her var jo helt forferdelig å høre på. Men stemningen var kaotisk, så den gutten gikk bare videre. Og jeg ser da at han gjerningsmannen kommer mot denne gutten og stopper foran. Jeg hører hva de prater om. Jeg legger meg fortsatt og later som om jeg er død, men de prater om at ikke skyt meg nå, nå har du skutt nok. Nå har du drept pappaen min. Jeg er for ung til å dø. Vær så snill, ikke skyt. La oss være, sier den lille det lille barnet. Og han trakk seg. Kan være han fikk et snev av sympati, men han trakk seg, rett og slett, av empati. Han ville ikke skyte den, så han redda seg selv. Han så jo også på land senere, og det var utrolig godt å se at han klarte seg. Og veldig mange andre som klarte seg også, men det var igjen veldig mange som ikke gjorde det.